Neste gjest, han skal fortelle om en såkalt stalker, en besatt fan som følger ham, eller forfølger ham, gjennom Europa. Og kanskje det prisen å betale. Ingen har noen gang vunnet Eurovision Song Contest mer overlegent, og med flere stemmer eller røster enn det norske fiolinfenomenet. Ta imot Alexander Rybak. Velkommen hit. Takk. Vi sitter og prater. Er du feminist? Nei. Så må man ikke være kvinne for å være det. Nei. Neida, jeg vet. Ja. Jeg velger enn så lenge, så er jeg musiker. Fortell meg din karriere. Startet på topp. Ja, kan man si. Går det an å si det? Den beste måten å starte en karriere på. Du vant overlegent Eurovision Song Contest med Fairytale. Hva slags konsekvenser har det hatt for deg? Altså, å starte med en så stor peak, da, det er jo egentlig ikke vanlig. Det er vanligvis for artister, så skal man bygge rolig opp en karriere, få en grobunn, og så eksperimentere litt på veien til å finne frem at det er jeg, og plutselig så breaker man. Og jeg begynte jo med denne peaken uten å få lov til å eksperimentere først. Greit, jeg hadde øvd masse på fiolin og sånn før det, men så jeg ble på en måte litt frarøvet barndommen min, så jeg mener. Neida, men jeg ble frarøvet den sjansen å bare få lov til å gjøre hva jeg vil uten at folk hakket på meg. Men det vil jeg gjøre uansett. Selv om jeg begynte med en peak, så vil jeg ha den der få lov til å eksperimentere med forskjellige sjangere og kose meg med å finne ut av hva man kan bruke en fiolin til. Og du reiser veldig mye, du spiller veldig mye, du gjør masse i Øst-Europa. Ja, mye der. Og nå du på vei ut på juleturné i Norge. Stille natt. Ja. Føler du likevel at din karrieres høydepunkt realistisk sett bak deg? Jeg skjønner hva du mener. Altså, jeg sto jo på den scenen rett før jeg skulle vinne, og tenkte at så stort som dette her kommer jeg jo aldri til å oppleve mer. Men jeg sa til meg selv allerede da at det må ikke la meg stoppe i å bli bedre musikalsk, og at det ikke så viktig hvor stort publikum det er. Det viktigste er hva man leverer på scenen, virkelig. Det synes jeg. Og ja, takk, gjerne applaus for den. Og midt oppi det her, så alt det her er jo bare en lek, egentlig. Det viktigste er jo at familien min har det bra. Vennene mine rundt meg har det bra. Alt annet er jo egentlig bare luft. Når det går aller best, ja. Det ikke da man nødvendigvis lykkeligst? Å, nei. Jeg absolutt ikke. Men hvordan var du da? Heldigvis for meg. Hvordan ble du av det da alt handlet om deg? Ja, da blir man kjemphøy, ikke sant? Hvordan ble du som person? Sånn som jeg er nå. Men ble du mer sympatisk eller mer usympatisk? Ja, det er opp til andre å bedømme. Man blir ikke mer sympatisk av å få tidenes største poengsum. Det blir man ikke. Men man må bare godta også med en gang som artist at publikum vil bli underholdt. Og publikum vil ikke. Mitt publikum er det beste ever, fordi de vil bare ha underholdning. De bryr seg ikke om jeg er litt frekk av og til, så lenge jeg er ekte. Og da er de fornøyde. Og da er jeg fornøyd også. Så jeg har ikke noe imot å provosere sånn, så lenge det er med grunn. Hva gjør du når du er alene? Alene? Helt alene, eller sånn alene? Alene, liksom. Å, ja. Skjønner hva jeg mener, ja. Ja. Ok. Nå har jeg fått en ny hobby. Jeg bygger Lego. Ja, det er veldig bra. Da er det bra du er helt alene, for å si det. Ja,
Jeg vet ikke, jeg har hatt folk på besøk, og det mye koseligere å snakke om tida som har gått over en Lego enn TV-spill, for eksempel. Fordi da sitter man og ser på skjermen på Lego, så gjør man det automatisk, ikke sant? Og så snakker man om... Hva bygger du da? Nei, det jo enn så lenge så har jeg bare kommet til de settene man kan kjøpe. Men greia at det ligger en ganske fin filosofi, har jeg funnet ut, bak Lego, det at alle de store, vakre ting, de begynner i sånne små, udefinerbare klumper. Og så ser man plutselig at har man tålmodighet nok, så blir det vakkert. Jeg har 2 elever. Jeg prøver å få ferdig pedagogisk utdannelse, og jeg har 2 elever på 13 år. Og det første de fikk på timen deres, det var en pakke med Lego, og så sa jeg, gå og bygg, og kom tilbake. Ja. Det ligger masse fint i Lego. Har du en side som vegrer mot å bli voksen? Hæ? Jo, men Nei, hva? det noe i det? Jeg snart 54, og jeg bygger også Lego, så ikke bruker Ikke alene. Nei, men jeg førstemann på gulvet i alle barneselskapene og drar ut bruksanvisningene og setter dem sammen. Og jeg har bursdag om noen få uker, og jeg har ønsket meg den hippiebussen fra 70-tallet som nettopp kommet. Og den bare et eventyr av en Lego-sammensetning, så Lego ikke nødvendigvis barnslig. Nei. Men det som det fine med å bli voksen, at man trenger ikke lenger å gjemme unna barnsligheten. Det jo det det beste med å være voksen. Du ute nå med en sang. Ja. Og vi må snakke litt om den sangen, for den handler altså om en såkalt stalker. Altså, det det beste ordet jeg kan komme på. For Veldig generaliserende ord, da. Men det passer henne, altså. Virkelig. Et besatt fan Ja. fra Israel. Som snakker engelsk og russisk. Hva slags kontakt har du med denne fanen? Eller hvordan? Nei, hun fant ut mobilnummeret mitt, og så 2,5 år siden, tror jeg, så fant hun ut at hun skal finne som en sport og ringe meg 50-60 ganger hver dag. Men altså, har du møtt henne? Ja, for 1 år siden eller sånn, så var jeg i en autografsession, og da rundt alle de glade barna så jeg liksom en sånn, og da forstod jeg hvem det var, altså. Så det noe jeg må leve med, da. Men hvorfor skifter du ikke bare telefonnummer? Hun har funnet ut det nye også. Altså, jeg tror faren hennes må jobbe i Mossad eller noe sånt. Fordi men det jeg gjorde som var veldig dumt, de første 2 ukene, da hun begynte å kontakte meg, så jeg trodde jo at hun mente noe alvorlig, siden det en som ringer meg så mye. Og så snakket hun om bestemoren min, at hun hadde medisiner og sånt til henne. Bare tull. Og da sa jeg, vet du hva, jeg forstår ikke hva du har nå, men jeg har konsert nå, og her har du e-mailadressen min. Ja, takk for medlidigheten, men det var min feil, da. Så nå har hun e-mailadressen min og telefonnummeret, ikke sant? Og så i år så har hun allerede vært i Norge 2 ganger. Hun har kommet til Norge? Hun vet ikke hvor jeg bor, ikke eksakt hvor jeg bor, hvilken dør, men hun vet cirka hvor jeg bor og lusker rundt. Hun vet hvor foreldrene mine bor. Har hun vært hos dem? Ja. Og hun har liksom truet med det ene og det andre, ikke sant? Hva vil hun? Gifte seg med deg, eller? Ja, det varierer. Okay. Ja, veldig masse forskjellig. Og jeg har prøvd alle ting. Jeg har prøvd å snakke med henne i et helt år. Nei, i et helt år, sier jeg. En time. Og prøvde å liksom bli venner med henne og tenkte at kanskje da får hun det hun vil. Det funket ikke. Jeg har prøvd å virkelig skjelle henne ut og si de styggeste tingene man ikke kan si på TV. Og da var det sånn, ja, men det ikke rart du synes det om meg. Vi har jo ikke møtt hverandre i gang. Men hun ikke her nå? Nei, jeg vet ikke. Jeg tør ikke å se. Har du hatt en stalker noen gang? Vet du hva det Ja, jeg har faktisk hatt en stalker, og det endte med drap. Og jeg helt alvorlig. Hun ble til slutt drept av sin kvinnelige svenske kjæreste.
Sånn blir det bok av. Hun forfulgte meg i Tyskland. Hun kom heldigvis aldri til Norge. Da hadde jeg nok slått alarm. Men hun forfulgte meg jeg er mye i Tyskland og tysktalende land. Og hun dukket opp på hver eneste evenement, hver eneste reise jeg hadde i Tyskland gjennom 10 år. Pluss hun gjorde noe annet ubehagelig. Hun tok domenet anneholt.com. Og så lagde hun bare verdens vanvittigste fanside. Og der fikk hun tak i bilder som jeg kan sverge på bare ligger i min egen mors fotoalbum, så jeg aner ikke hvordan hun klarte det. Men hun ble drept til slutt. Nei. Men altså ikke av deg. Nei, jeg var veldig glad for at jeg hadde alibi. Altså, det var det første da jeg fikk høre at hun var død, da. Drept i et fylleslagsmål med kjæresten sin, så vidt jeg har forstått. Oi. Så var jeg med en gang, hvor var jeg i går kveld? Og da visste jeg at jeg hadde et godt alibi. Men kjæresten fikk bare 3 års fengsel, så det var vel en slags bekreftelse fra domstolen på at hun var ganske vanskelig å ha med å gjøre. Tusen takk for at dere har vært med her i dag, alle tre.